Kjære landsmøte, klimadebatten kan ikke bare handle om saker vi er imot. Vi må også snakke om hva vi er for. Og det blir ikke noe grønn skifte bare fordi vi er imot oljeutvinning, eller at vi setter en sluttdato. Vi må samtidig være for noe som sikrer statens inntekter. Det blir ikke et grønt skifte hvis enkeltgrupper rammes og får større sosiale og økonomiske forskjeller. Vi må være for en omstilling som også sikrer velferden. Et grønt skifte må være lønnsomt grønt skifte. Over tid skal vi gå ifra olje og gass til solceller, til vind og biomasse. Vi skal skape verdier med fornybare ressurser, og vi skal skape nye lønnsomme arbeidsplasser. Grunnlaget for det grønne skiftet er bioøkonomien. I Innlandet har vi alltid levd av det som vokser og gror. Vi har levd av bioøkonomien, og vi er Norges fremste miljø på bioøkonomi. Store næringsbygg kan bygges i tre. Lange bruer kan bygges i tre. Isolasjon for alle typer bygg lages allerede av tre. Alt vi kan lage av olje, kan vi også lage av tre, enten det er fiber til klær eller biobaserte brusflasker. Trygg og god mat er grunnleggende for alle land i hele verden, men verden må klare å dyrke mer mat. Derfor må vi løse noen av de store utfordringene. Vi må få bukt med det overdrevne bruken av antibiotika. Vi må utvikle korn som tåler et tøffere klima. Og vi må få verdens matproduksjon til å øke i takt med befolkningen. Innlandet har både forskninga, næringslivet, bønden og næringsmiddelindustrien, men vi har også større ambisjoner. Vi vil være pådriver for bioøkonomien i Norge. Og vi har en plan. For det første, næringslivet, kunnskap og forskningsmiljø, stat og fylke må etablere et langsiktig og forpliktende samarbeid. For det andre, vi i Norge må ha store ambisjoner. Norge må etablere verdens beste bioøkonomiske klynge, og Innlandet tar gjerne rollen som vertskap. For det tredje, vi må gå ifra ord til handling. Norge må få en nasjonal handlingsplan, og vi må få regjeringens bioøkonomistrategi opp av skuffen og ut i praktisk handling. Og vi vet vi kan lykkes. Bare i Innlandet kan vi skape verdier for 20 milliarder kroner, og vi kan skape 25 000 nye arbeidsplasser. Alle er enige om at dette er bra, men mangel på politisk debatt gir lite fokus på området, og rikspolitikere våre har mistet interessen. Hvis noen ikke ser forskjellen på partiet, så la meg gjøre Senterpartiets ståsted helt klart. Vi har større ambisjoner på vegne av Norge. Kjære landsmøte, skal Norge lykkes med en satsing på bioøkonomi, så må det være et større politisk engasjement, og vi må få en regjering som vil bidra mer enn det vi ser i dag. Det lønnsomme, grønne bioøkonomiske skiftet, det er kjempebra for Innlandet, det er veldig bra for Norge, og det er bra for Senterpartiet i det kommende valget. Takk.